här! Idag så har vi en nyhetsreport. Så, vi ser en man här. Så la vi ett tält med Jens hus. Det är icke då, för han bor inte där. Åh, den är framför den borten. Är den borten? Jag vet inte. Okej, låt oss komma och se. Här ser vi. Pappan, eller jag vet inte om han pappan. Här går vi upp och här får vi se. Hej du! Har du noe å si om det du gir meg? Jeg driver og setter opp sånn telt. Hva er det du gjør på noen sin ulovlige eiendom? Du driver og lager på noen andre sin eiendom. Inni her skal vi bake. Lage god mat. Ja. Ok. Det der var veldig bra. Ok. Så, nå skal vi prate om det vi egentlig skal prate. Hvorfor sitter den hunden der? La oss bare ta dette her. Yeah. Og jeg ser, vet du noe om denne her saken? Så bra, hun sa veldig mye. Ok, så nå er det ordentlig spørsmålet. Hvorfor har de tatt det huset der? Ok, de skulle bake. La oss spørre hun inne om de får lov. Hvordan vet du at det er inne? Får vi egentlig lov til å gå inn i andres eiendomme? Sikkert. Ja, ok, det går greit. Ok. Hei, mamma! Nei, vi filmer. Ok, vi får ikke filme da, så... Ja, hei! Ok! Vi kan spørre hun her, da. Ja! Hva har du til å si om denne saken? Ja! Ok! Nå skal jeg spørre du igjen. Nå, nei! Det har jeg. Hei, du! Hva har du til å si til denne saken? Helt enig. Ok, nå gidder jeg ikke mer med dette. Jeg slutter, hører du? Jeg slutter! Ok. Nei, jeg får ikke lov til å slutte. Nå har vi sagt alt. Grisen sa mye. Det der hodløse jenta sa mye. Ok, nå skal vi gå tilbake til studioet. Ha det!